sitte på henger eller på lasteplassen. Fiske er det greit, da får folk tak med deg. Da var det en. Jeg trodde du skulle skjønne, du var ute i båt. Jeg hater å bade der. Jeg stå og hoppe der. Det er kortet da. Det er kortet, da. Vi gjør sånn ute på oss. Det er mange som kort som der inne. Du har sett melding til pappa. Jeg klarer ikke å holde fra til pappa, så kommer de på telefonen her. Jeg husker når jeg kjørte Da kan du se på det en gang, da. Så lager du seg på telefonen, er det ikke det? Hvis du setter opp den mens du har i pappas oppkom, så lager de med seg på hennes telefon, så du tar ut sin kort. Jeg skrev det var, jeg kan kjøre Jeg ringer ikke så mye, jeg sender mest tekstmeldinger da. Og så sier sånn, alle gjør det. Han filmer. Slutt å filme. Fjell? Pappa, en liten dingle her. Nå har jeg funnet dem. Jeg har det på film. Det er fra